Studieteknikk i mat-100 matematikk. Punkt 1. Ikke skrive av tavla. 90% av det jeg skriver på tavla står i kompendiet. Prøv heller å følge med og forstå. Punkt 2. Regn gjennom øvingene etter at løsningsforslaget har kommet. Kun du pluss løsningsforslaget. Prøv først selv og se på løsningsforslaget dersom det står fast. Punkt 3. Løs oppgavene selv. Når du gjør øvinger og får hjelp av hjelpelærere eller medstudenter, ikke bare skrive av, løs oppgaven på din måte, på den måten du selv forstår. Skriv ut øvingene på ark. Ikke PC, nettbrett eller mobil. Ha arkene foran deg når du gjør øvinger, altså øvinger pluss formelsamlinger. Så da kan du ha øvingene, oppgavene og løsningene side om side på denne måten, og da er det mye enklere å få oversikt. Så skriv ut og legg arka foran deg. Det er en god start, og rydd bort alt det andre som ikke er relevant for mat-100. Så kun du trenger løsning, oppgave, kalkulator og formelsamling. Noe annet behøver du ikke.